You got a goal in the last game bench today. Why? You have to ask Geir Bakke. I know it's a lot of games, and of course he has to rotate the team. So, but I will be ready if he calls me to come in today. And pretty new in Lillestrøm. Why did you choose Lillestrøm? They had interest in me. Not many days left of the transfer window, and I looked into it, and looks really well. I talked with Arnór Smárason also before I came, and he had a lot of good things to say. So I got excited and decided to jump on it. Lillestrøm har virkelig fått fart på sakene nå med 14 kamper uten tap. Det jo veldig, veldig sterkt med tanke på hvordan åpningen på sesongen for deres del var. Men her hjemme på Nammo da, så har Raufoss vært veldig sterke. Det kun Hamkamp som har slått dem her denne sesongen. Så dette her blir en knokkelkamp som Geir Bakke helt sikkert gruer seg kanskje litt til. Vennene fra Åråsen har tatt turen til Toten og skal prøve å kjempe i senk et Raufoss-lag som aldri taper på hjemmebane. Og vi har altså et Lillestrøm-lag da, som har gått 14 kamper uten tap. De har jo en helt enorm form. Men de vet at Raufoss, de trives godt på eget kunstgress og kan jo være et potensielt bananskall hvis de ikke er 100% påskrudd. Og der er vi i gang. Lillestrøm som begynner med ballen. Den obligatoriske lange pasningen kommer selvfølgelig fra start. Plassbakk forlenger. Ndaye med Bjørnst Garnås i ryggen. Dogman nå setter på turboen. Nå da Dogman alene med keeper. Han setter 1-0. Ryan Dogman. For en prestasjon fra venstrebekken. Så er det litt bryting. Der bryter de foran. Er du først på dem? Det er du. Ndaye får ikke ballen fra Emil Breivik. Da det Lillestrøm igjen. Nå det frem og tilbake. Der skuddet. Lene Olsen. Han introduserer seg selv. Skuddvillig Thomas Lene Olsen. 16 meter. Så det har krydderspillere på benken Lillestrøm. Trenger jo ikke å nevne Bjørn Bergmanns ikke gøde av sånn heller. Her da, Nessø. En sjanse ut av ingenting, Kristoffer Nessø. Rett på Jo Koppens. Der lever de veldig, veldig farlig bortelaget. Så går det hurtig andre veien. Mel Galvis til Lene Olsen. Langs bakken. Finner ikke Fredrik Krogstad. Hans retning også. Vinner den duellen. Rett i beina på Matthew. Så kan han komme til rest. 5 mot 3 nå, Lillestrøm. Masse spillere med seg. Og så kommer han seg løs, Mel Galvis. Skuddet! Køler like utenfor fra mannen med de latviske aner. Ser jo hva han ønsker på. Den skal i motsatt kryss, den. Nydelig passning. Mikkelsen får et forsøk til Kim Mikkelsen. Her da. Her får du muligheten du har ventet på, Bjørn Bergmann, Sigurdasson. Er jo helt riktig mann også. Litt ut av ingenting. Garnås som bestemmer seg. Forsøk nummer 1 går ikke. Vi prøver igjen. Der han skal være. Tidligere Rostov og Wolverhampton-spissen. Da har Lillestrøm altså Sigurdasson, Lene Olsen, Gustafsson, Haraldsson og Knudsen på banen samtidig. Fordelen. Nå da Haraldsson, 1 mot 1. Skal du få skutt også? Der skuddet! Så gir han en retur. Synes jeg det lukta en skru i motsatt kryss fra Haraldsson. Får vi se da, Lillestrøm. Hva bor i dere siste minuttene av kampen?
Ndaye først på den. Nå da Ndaye. Matthew i ryggen, alene med Koppens. Neste følger. Å, det glindrende. Alene med Koppens der. Skal det være rødt kort vel? Og så det like utenfor. Nei, han blåser straffespark. Det gjør han faktisk. Også det gule kortet, ja vel. Og for en situasjon. Ndaye altså så kald. Og så det taklinga fra Amundsen. Jeg synes det ser ut som den utenfor 16-meteren. Marius Vanberg alene med keeper, og det står 2-0. Selvfølgelig han alene med keeper på straffespark, men det bryr han seg ingenting om. Det står 2-0. Og da spørs det om ikke de siste minuttene meningsløse for Raufoss-fansen. De jubler. Lillestrøm, de går slukøret inn til garderoben. Det hele ender 2-0 til hjemmelaget Raufoss etter en heidundrandes omgang.